Eivind, tatt ut på U21-landslaget for første gang og reiser nå neste uke på samling. Hvordan blir det? Nei, jeg gleder meg veldig. Det er veldig kult å bli tatt ut der. Det er ting man har jobbet hardt for, så jeg er glad og gleder meg. For du er blant de yngste som er med. Hvordan var det å få beskjeden? Nei, selvfølgelig. Jeg var jo litt overrasket siden første gang der, så jeg ble veldig glad. Siste måneden, eller siste vekene, har du starta opp til flere kamper her og gjort det bra. Hvordan vil du oppsummere denne delen av sesongen? Nei, selvfølgelig har jeg vært veldig happy med å få spille så mye i det siste. Fått debuten fra start på stadion og ja, den Bodø-kampen. Så det har vært veldig, veldig fine opplevelser, og som jeg er veldig glad for at jeg har fått oppleve det, for å si det sånn. Høyreback er det du har spilt. Hvor mange minutter før de siste fire kampene har du spilt høyreback i ditt liv? 45 minutter med Brann 2. Ikke mer enn det. Hvordan synes du det har gått? Nei, jeg føler det har gått bedre og bedre, egentlig. Blitt mer vant til rollen. Selv om det ikke er min hovedposisjon, så har det gått greit. Du har spilt med midtstopper, litt anker, og så mest sentralt i Brann. Hva er den største forskjellen? Største forskjellen er jo at du har siden rett med deg, da. Men nei, defensivt er det ganske likt, føler jeg. Men offensivt er det kanskje litt annerledes å være back enn stopper. Du er en rolig gutt, men hvordan er det å komme ut på stadion her med fullstab mot Bodø-Glimt og det trøkket som er gjennom den kampen? Nei, det er litt sånn når man spiller fotball, så glemmer man på en måte litt rundt, da. Men det er selvfølgelig dritkult å komme ut på her. Men man føler man på en måte er inne i boblen når man spiller. Hvordan synes du det har gått? Det har gått fint, føler jeg. Du, riktig god tur med landslaget, og masse lykke til. Takk for det.